sukkertøy og du skal få lade. Ja, riktig god morgen, mine venner. Ja, det er et nydelig vær ute, rett og slett. Ingenting som helst å klage på. Det er bare helt flott. Jeg lurer på hvordan været var i Stavanger. Jeg tror ikke det var så verst der heller. Så hvis jeg kunne se... Ja, det er ikke litt vanskelig å se ut av de bildene, men jeg håper at det ikke regner for mye. Ja, i dag så skal vi i all hovedsak bli kjent med kunstmaleren Reidar Berge. Han hadde jo atelier på Røyneberg. Han bodde jo i Stavanger da, men hadde atelier begge plasser. Og i dag så skal vi treffe han ute i Sola kommune, ut på Røyneberg. Det var en veldig fin plass. Helt utrolig bra plass. Vi skal ikke snakke så mye om dette her nazilaget. Og han Per Nazi Torkelsen og den gjengen som drar rundt på nazitur i Norge. Ja, for nazi har jo blitt et ord som... Ikke noe negativt lengre. Det kan du kalle hvem som helst for det, uten å bli straffet for det, sier retten. Så da, ja, da er ikke nazi noe negativt. Kanskje du til og med snart blir en sånn... ja, noe fint å være nazi. Nå passer dere hva dere gjør, dere løgnerslaget. Ødelegger det norske språket på den måten. Må ikke misbruke ordene på den måten. Jeg synes jo at de skulle vært dømte. Men så er det det at kan vi egentlig ikke gjøre det heller, for vi har jo ytringsfrihet i Norge. Eller har vi det? Har vi ytringsfrihet i Norge? Så lenge at Norge ikke følger menneskerettighetserklæringenes artikkel 19. Jeg vil jo da si nei, at vi ikke har ytringsfrihet i Norge. I hvert fall mye rart på radio. Vi har jo hatt kvinnedagen. Og da lurer jeg på, hvorfor høres alle kvinner på radio så hissige og aggressive ut? Altså, ikke minst Hilda Tajik. Altså, det høres ut som har lyst til å gå i strupen på noen hele veien. Og så hun der til Kristelig Folkeparti med den der... Hun hovner, hun så hører så nedlatende ut når hun snakker. Hun tror at hun er noe, hun er kristen, hun. Ja, jeg er kristen, så jeg kan hovere over alle andre, ja. Altså, de vil ha handlingsplan mot voldtekt. Og det er sikkert en god idé, men er det mulig å vedta seg vekk fra voldtekt? Det går ut ifra at det ikke er Stortinget som driver voldtår. Jeg synes det høres egentlig ganske fjernt ut. Men det er jo ganske fjernt å ta opp russelåter i Stortinget, ærlig talt. Jeg skal nå være med på at jeg synes ikke det var noe fine. Tekstene var heller ikke noen gode. Musikken i dag er ikke for de som har gode smak. Kort og godt ikke, akkurat som asfaltsang. Du synger etter kroppsøving. Ja, finnes det noe mer naturlig å gjøre enn det? Altså, jeg synes jo at det å sette opp båser som skal skille ungene fra hverandre når de skal dusje, det er helt på trynet. Det må dere bare kutte ut og rive ned de boksene. Vet du hva for gikk så lite på Havana? Altså, de hadde sånn garderobe med sånn oppdelte bokser. Jeg følte... Veldig lite engasj... Altså, det var så ubehagelig. Det føltes amerikansk ut. Så derfor gikk vi lite på Havana. Hadde jeg hatt skikkelig vanlige dusjer, så hadde jeg sikkert eksistert enda. Folk vil ikke ha sånne amerikanske greier. Hvem verden som tror at det skal være
dusj. Atskilte dusjer på en skole, ærlig talt, altså. Hvor skal vi rekruttere folk til naturisme da? Hvis folk ikke tør dusje sammen en gang. Ellers så hører jeg at det har blitt nedlagt forbud mot museumsdykking, altså forskningsdykking. Arbeidstilsynet, de er jo helt på trynet, tydeligvis. Ikke mer å si om det. Jeg synes bare det er helt sprøtt. Jeg har jo drevet litt med dykking selv, da. Både sportsdykking og arbeidsdykking. Jeg har jo sånn slangedykkersertifikat, så de nå forlanger. Og slangedykking, det er mye stress, det. Det er ikke egnet til den type dykking de skal gjøre det. Der ute, altså, det, i havsfjorden. Altså, slangedykking, det er når du skal gjøre arbeid. Det, arbeidslesynet der har helt fullstendig misforstått. Det er helt ja, tullete, rett og slett. Men altså, jeg synes jo at det er helt utrolig så den norske staten skal gripe inn i alt folk skal foreta seg. At du har ikke anledning til å planlegge en ting, for plutselig så kommer da en politiker med en ny idé. Altså, jeg vil aldri tatt sjansen på å starte opp en eneste ting, for plutselig så får en politiker en helt annen idé og forbyr det du holder på med, eller gir konsesjonene til noen andre. Så det vil jeg aldri ta sjansen på, rett og slett. Ja. Det er jo ellers helt tragisk, fullstendig tragisk, at det er denne drapspartiet, Senterpartiet, de som har lyst til å drepe alle ulver og alle nordmenn som bor i utlandet, at de nå har kommet opp i nesten 11%. Dere må skjerpe dere, dere må ikke stemme Senterpartiet. Det er heddenskap fullt ut. Nå tok jeg Gustav Reges en replikk her. Det er heddenskap fullt ut. Jeg vet ikke om han ville stemt Senterpartiet. Nei, jeg tror ikke det. Han var jo bonde da, men jeg tror noen han ville holdt seg til Fremskrittspartiet. I hvert fall det han promoterte før i tida. Det er ikke jeg. En merkelig fyr, eller Gustav Rege, må jo si det. Men det er litt løye å ha disse her klippene, lydklippene. Visst nok de eneste som eksisterer. Ja, hvis du googler Gustav Rege, så finner du ikke mye. Du finner de opptagene vi har lagt ut på YouTube. Og så finner du en artikkel som ikke er tilgjengelig lenger. Og så er det en nettavis som skriver at han ikke blir oppdatert mer, og så har noen ganske få ord om Gustav Rege. Men det er ikke mye. Hva er det der så hva skjer nå i helgen med Høyre sitt landsmøte? De finner vel en måte å ta resten av pengene til pensjonisterne, tenker jeg. Jeg har ikke orket å slå på NRK-trollet enda. Men jeg må vel gjøre det, for de sender jo direkte derifra, vil jeg tro det. Erna Isberg, hun med det iskalde hjertet sitt. Jeg er litt forkjølt og fremdeles, det er litt plagsomt. Det var jo så fint vær ute at jeg var på karaoke også i går, og måtte egentlig gi meg, for jeg kan ikke... Nei, jeg klarte ikke å synge noe særlig, altså, jeg gjorde ikke det. Stakkars de som lever av å synge. Hvis de blir forkjølte, hva gjør de da? De kan jo ikke bare liksom si at, ja, nå er jeg forkjølte, så nå kan jeg ikke synge. Det er jo det de lever av. Får vel ikke arbeidsledighetstrygd. Nei, det er ingen som får noe trygt. Pensionister får i hvert fall ingenting. De skal nå rammes igjen, sier Erna Isberg. Jeg hørte ikke helt hva det var hun sa, men det var noe hun ville at skulle gå ut over pensionisterne. Men jeg var ikke akkurat sånn helt i humør til å tiljuble Erna Isberg i går, altså. Jeg må jo bare si det. Jeg synes det er for dårligt.
Men vil vi ha Støre? Nei. Er det noe vi kan gjøre? Nei, jeg tror ikke det. Det viktigste nå må jo bare være å holde Senterpartiet vekk fra Stortinget i alle fall. Altså det må være et overordnet mål, holde Senterpartiet vekk. Og så hadde det vært greit å få inn... Ja, jeg må jo si det hadde vært veldig greit å få inn Pensionistpartiet og Piratpartiet på tinget. Nei, nå har jeg kjedet dere med å prate i over 10 minutter her, så skal vi ikke bare se på Reidar Berge? Grete var ute i intervjuet. Det ble et litt interessant, litt spesielt intervju. Da vi tar turen ut til Reidar Berge. Han holder til på en naturperle av de få utenfor Stavanger, nærmere bestemt Tananger. Eller Myklebust. Myklebust er det det heter kanskje? Det heter det, ja. Og her Reidar, her, det er ikke rart at du får flotte bilder når du ser hvordan det er her. Det er jo så flott at vi har ikke lyst til å reise hjem en gang. Nei, det var godt sagt, men jeg har altså noe på hjertet som tok å finne sikkert inn i Museet Mira. Han sa det, Arild Haaland, filosofen, hvorfor kan du kalle det heller for Bergesamlinger? Nei, nå står det Museet Mira, for det, da blir du ikke plagt av Alsa, for da er det i fred og ro der. Så la det stå Museet Mira, så det holder det. I dag er det evinnelig blå himmel her. Du liker ikke det været her så godt, du vil ha mer sjø og storm. Jeg vil ha storm og bølger, og det som jeg sa til en dame her oppe da. Kom og skrøyte av, syden går varmt, det er evindelig blå himmel, så sa jeg, ja, jeg liker ikke evindelig blå himmel, som jeg hater dumme, glane øyne. Er det meg du sikter til? Ja, er det mye glane øyne rundt omkring her som skal følge med hva Reidar Berge holder på med? Ja, det er det som er løgnet, jeg kan ikke få være i fred med. Derfor kan jeg godt si med, om last og sånn. Jeg har jo en del laster, men så sier det, franskmennet sier ånd og last, den kombinasjonen, den er vi fin. Vi kan kombinere de to tingene der med ånd og last, ja. Så har jeg i ungdommen lest mye om, jeg var ikke gamle, jeg var 15-16 år, jeg leste Iliaden og Odysseen. Og der øser jeg fra motiver da, fra, det er jo et eventyr, men Gud har skjønt det. Så jeg kan si det, Munch sa jo det i sin tid, man skal ikke lenger male mennesker som strikker og vever og syr og arbeider, men mennesker som lider og hater. Hvorfor skal vi det? Man kan male dansen under den vidunderlige solen som i dag skal være farlig. Så du, var ikke det du sa? Jo, livlige solen, jeg vet ikke. Er du det? Ja. Nei, jeg har ikke tro på alt. Ja, ja, men det var i hvert fall ikke du og fotografen her når du begav dere ut i dette kalde vannet. Ja, dere, du skjønner bader det. Bader du hver morgen her, eller? For to år siden, ja, hele dagen. For to, når det er sånn at vi har, ja. For to år siden så badte jeg litt av julafta ute i Nordsjøen her. Så kom de fra Sola, fra et sånn et radiostasjon, jeg husker ikke navn på noe. Så sa jeg, hvis jeg bader på julafton, så skulle de komme med kake. Men da fikk jeg sånn bål som mot i ryggen. Jeg kom ikke ut i, rett og slett. Jeg må jo leies ut i nå, og nå skal jeg ut i på grunn av den kunstige hofta mi her. Men du fikk ikke kake for lille julafton, altså? Nei. Jeg glipper den kaken. Ja, ja. Jeg har jo sukker og suger. Det var sikkert mye sukker i den. Så de bruker å være ganske søte. Ja. Men når bølgene slår inn, har du snakket om det at det har vært en sånn, hvor du kalte det 100- eller 1000-årsbølge, som ja, hadde slått så veldig inn her? Du ser det der svære sjøhuset her på siden. Der slo bølger over og knuste taket. Og bilder inni, og så både opptrekket mitt der nede, det flo opp i under. Jeg så ikke mer av det, det står resten av det der, du ser det. Jeg fikk ikke erstatning for noen ting.
Så kom det 10.000 kroner, tenkte jeg, det er sikkert, for jeg betalte det året i forsikringssum. Det var Vesta. Så sier han, så bare det, de vil ikke ha meg lenger. Så måtte jeg få Storebrand i stedet for. Så sier hun til han, herregud, så har jeg tatt uforsikret her et halvt år. Det er jo galskap dette her. Du går sikkert med en direktør i markedet, men nå har jeg fått nytt forsikringsselskap. Sånn er det. Du, men, du Berge, når du er ferdig med et bilde, du har lagt ned mye arbeid i det. Er det veldig da om å gjøre for deg som en stor anerkjent kunstner å få solgt dette? Eller har du lagt sånn sjel i det at det er rett og slett vondt å kvitte seg med det? Vet du, jeg drar det inn og kjører. Jeg har kjørt en del bilder der inn i noe som jeg gjorde tidligere. Det sto 5-6 svære bilder som jeg hadde glemt ut. Det sto oppe i buer der. Og kjellene oppe i hutter der. De har gjort ferie og kjørt inn til byen. Da var det bølger her. Og jeg husker, jeg nevnte dette med bølger. Alf Larsen har skrevet et dikt som heter Bølgen. Jeg kunne jo utenatt før, men vi kan ikke ta det nå. Han var sjømann og var litt stribet under krigen, men nå har de tatt han det nå. Han skrev flott om sjøliv og bølger og sånt. Men Nils Collett Fogt har jo også skrevet et lite dikt om bølgen. Som var noe sånn som hav av det høye, hellige rå, forakter. Sylin, sylin over breddene her. Skyld vekk en vissen slekt med blede, flade fakter i pakt med de lyse livssynsmakter. Det går i bølger rundt verden i dag om denne guden vi har. Som, du er veldig opptatt av religionen, ja, egentlig. Ja, det er jo det. Alt elendigheten er bonde i dette med kristendom og muhammedanisme og sånn. Det er derfor det er så mye mirakel i verden i dag. Der ligger hun begravd. Det er det jeg vil ta opp i kunsten. Men jeg tar jo med meg dette så lenge vi har disse dagene her. Før var jeg sånn at jeg følte naturens gang. Om våren var det våren, mitt hjerte, da reiste jeg meg inn i Dardang og malte blomstringen. Så nå ville han bytte meg opp med filosofen, da jeg skulle reise opp til skrivergården, men det var sånn en elendig vår i dag, så det dropper jeg altså. Og hvis du er i naturen og maler naturen, så er det for grønt. Ut med havet her er det alltid stadig, ingen bølger er like, og himmelen den forandrer seg i et kjør. Så hva med vinterstid? Ja, da stenger jeg mine dører, og da lever jeg meg inn i dette som jeg i grunnen har på hjertet med kristendommen. Du maler ikke om vinteren, bare leser? Nei, jeg leser ikke lenger. Jeg leste, når jeg var 15 år, eller 14-15, så leste jeg Iliaden, Odysseen, og jeg kan sitere mye fra den. Og tar opp en del motiver da, fra mytologien. Du har reist veldig mye også. Det er vel en del av disse kulturene som har inspirert litt? Hav og havner, jeg husker, jo da. Jeg stod klar med svære bilder når vi... Jeg var jo i Kina et halvt år, men der fikk jeg ikke lov å male, rett og slett. For jeg ble togen for spionasje der nede, for det var under Mao, det. Det var så jæde. Du sto i avisen? Ja, Reidar Bergers der spionasje i Kina, vi hoppet over sperringen, men da ble vi bare kjørt opp til klubben, frem eller bak. Og der kunne du drikke, det var ikke et glastebord, det var hele flaska. Alle nasjonaliteter har jo samlet i klubben. Filippiner og all slags. Og der gikk de rolig til sopte opp kyllinger og reger. Det bare gikk ommene i dommer der. Men det var ikke lov å gå opp i byene, altså. Oppe i Mansuria var dette her, da ble vi togne meg og sånn fra Kapverdøyene. Så jeg kom jo derifra. Jeg skulle ikke møte her for å åke inn der nede den gangen. Men du, i løpet av den tiden du har holdt på og hatt et anerkjent navn, den viktigste utstillingen, den du har likt best, den som har gitt deg mest? Jeg hadde en i Forbundet i Oslo, og da, etter den tids pengeverdi, så solgte jeg ganske godt. Jeg fikk god kritikk også, da husker jeg. Det var i 60 år var det vel. Da var det en tannlege som kjøpte et svært bilde av Kristus på korset, men han har sikkert ikke sitt bakgrunn med krematorien og jødene som gikk inn i gasskammerne. Står det over. De motivene går stadig igjen. Jødinner med døde barn, så blod renner ned fra Jesus og ned på disse her. Høstutstillingen, den har du aldri deltatt på? Jo, nei, jeg har ikke sendt inn. Og en gang var det en som sendte inn et bilde, en doktor der inne. Så fikk jeg ned Håkon Stinstad og så den gang intendant i Kunstnernes Hus, og så sa han, det skulle aldri vært refusert, det bildet. Har han akademiet? Nei, sa han.
Og så sa han, han tar med 2-3 bilder og viser det øvlig, så hadde jeg etter et hvilehjem jeg var på med sånn sykepleier og folk som satt rundt der, og så en som stod og spilte med vindbom. Jeg skrev forresten et dikt om det jeg en gang. Jeg kan bare ta det siste verset, det var noen som... det var en feminist der, som debuterte i Auland blant annet. Det var så mye alkoholiker og sånt. Så var det dette hyllingsdiktet, det bet under høstens løvgynne kroner, og så vandret man opp til høyden, en av de mektige stammer, så bruste den eroika symfonien imot oss, følte jeg da. Så sa han, spill, kjære venn, så skal jeg svinge, penslene snertende kraftig, søk og fange vidne sang. Penslene svinges i risse buer, fjellene reises store og mektige, solen den bleke, men ennå med kraft. Sender de siste strålende streiv. Og takk, tusen takk for det spill. Og så efter vinterens dvale, grønnes den yre vår. Hånd i hånd skal vi danse, ut til solen og livet. Du med den strenge lek, jeg med min lyre. Det skrev jeg. Og du var litt en poet også, du. Ja, det var en... Er det noe du sysler med litt sånn på siden? Nei, den gangen. Jeg leser ikke lenger. Jeg leser ikke avis engang. Før kunne jeg lese. Du må jo få med deg litt hva som skjer rundt deg. Jeg er ikke interessert i det i dag, ikke til en time lever vi nå. Og den er blitt så forflatet på grunn av alle sånne pop-greiene og alt det der. Det er jo ikke musikk, det er ikke noe i dag. I øyeblikket spiller jeg forresten Sjostakovits. Da gikk en ung komponist med, jeg kjenner meg hva som var domorganist i domkirken da. Og så sa han til meg, du skulle kjøpe de 16 symfoniene av Sjostakovits. Så ringte han der ut. Jeg skulle ha de 16 symfoniene, du mener Tchaikovsky? Nei, jeg mener Sjostakovits. De visste ikke hvem det var. Men det er fantastisk. Han sa, du vil like det. Og det er jeg også. Men så har jeg jo da... Hva er det du gjør ved siden av? Har du noe annet, noe hobby ved siden av? Dette er jo yrket ditt, er det ikke det? Har du noe annet å holde på å pusle litt med, sånn når du prøver å legge malingen litt til side? Du, han sa det til meg, Øvlig, du vil lystmale, sa han. Jeg har ikke gjort dette uten jeg liker det. Jeg må være sånn at hver dag må være nye, alltid noe nytt. Jeg kan ikke holde på å henge meg opp i ett motiv hele veien, for det vet du det. Det er ikke det som broderer sofa-puder. Det er ikke jeg interessert i. Men du har elever? Det er ikke elever. Jeg tar jo ingenting for det der. Men nå har vi begynt med Mira med akter 2 ganger i uka. Og de har 70 kroner timen, og det betaler jo de som får lov å være med der nede. Jeg holder jo strømmen og varmen, så det går fint. Så tegning, det er veldig viktig. Jeg kan si at jeg har tegnet helt fra jeg var barn. Mine tegninger, det er utgangspunktet til min kunst. Sånn er det. I dag skal de ikke kunne tegne, de skal bare sprøyte bort på. Og det han sa det meg i øvrige, Veidemann, han har jo lagt mye bås. Det går på båsøvn mye av det tunnet der, for de må jo kunne tegne. Det må komme fra ånd og hånd. Men er det mange som begynner på de kursene dine med ambisjoner om å bli en ny... Ikke kurser? Nei, det er en sammenkomst. Sammenkomst, ja. Men er det mange der som gjerne har en intensjon om å bli en ny Reidar Berge? At de stiller seg selv veldig nøye mål når de kommer, eller? Det er ikke kjekt å høre det. Derfor når vi gikk på akademi, så var det noen som gikk på Storstein. Og alle malte likte han. Derfor sa Aune, han var så glad i den klassen der, for det var en 4. klasse. Alle ville gå der. Og han var så glad for alle var ulike. Vi skal ikke, de må finne seg selv, selvfølgelig. Du har funnet din stil? Ja, etter mye møye. Jeg har tegnet mye, og spesielt disse bademotivene mine, og dansen under sol, og da har jeg funnet frem til en stil som... Ja, det er jo plass til å bade under sola her. Vi ser oss bak her med plattinger og greier, så... Ja, det er jo det, men... Dra i gang en... Men jeg kan ikke komme så langt ut lenger, for jeg har den hofta, men... Men det er deilig å ligge oppe i den taren her. Ja, det kan jeg ikke forstå. Du så ut som nøkken når du lå her ute og rullet deg. Jeg tenkte deg uti. Meg uti, nei. Ja, du er jo fra Eidsvoll, du. Ja, men jeg går jo ikke ut i det tang- og taregreiene her. Nei, da skal jeg ha godt betalt. Sier du det? Ja. Ja, vel, Reidar. Nå har vi fått snakket med øye nå. Ja, nå har vi snakket så mye at nå tror vi skal ta oss og sette opp parasollen her. For nå synes jeg sola begynner å steike vel bra i bakhovet. Og så får vi si takk til deg for at vi fikk lov å komme. Ja, men det var veldig gilt. Men kan dere ikke prøve å få noen firma eller sponsor dere? Hva mener jeg at jeg skulle ha et program i TV 2? Da var den filosofen i bildet, men da var det Saga Petroleum som lurte meg på 200 000 med et bilde som henger der ute i Tananger. Hva er det fordi det ville komme på 37 000? Det er jo bare pianutter, men de hadde ikke penger.
Men det har ikke vi heller, derfor så er vi glad vi fikk lov til å komme hit. Så ringer dere av Saga Petroleum, så sier dere at innom vi har vært uten, nå skal vi ha de 37.000 som Bergen ikke fikk.
Ja, det var jo et veldig bra program det, med Grete som programleder. I går så satt jeg på den lille tønnen, det en sånn koselig bar rett oppe i nabolaget her. Du vet, spanjoler de finner jo på så mye løye, de er rundt på disse jomfruene sine på flåter, såkalte pasoer. Men i går så kom det noen sånn paso-lignende greier, så jeg ikke aner hva det var for noen gang. Det så helt sprøtt ut. Sånn fire fordekte skikkelser. Jeg vet ikke hva det var. Jeg bare tar det med her. I tilfelle noen vet hva det er, så kan de jo kommentere. Jeg har bare lyst til å si noen ord om han der Per Nasi Torkelsen, som tidligere utga seg for å være tryllekunstneren Monsieur Nasi. Han drev jo rundt på sånne nazi-propagandaturer til ungdommen hele veien. Han var egentlig aldri morsomme, ikke en eneste gang, og heller ikke noe særlig flinke tryllekunstner. Så startet de dette med nazi-laget, som de nå er på turné med. Det beste de har lagt er jo da altså en oppfordring til å brenne utstyret til funksjonshemmet, til å sette partiene. Hun har fått seg en trefot fra hjelpemiddelsentralen, den ville de brenne, eller de gjør det faktisk, og det skal være morsomt. Altså, han har syk humor. Altså, de driver gravet ut i Stavanger, arkeologer hadde stor utgravning. Den tok han jo på det forfalske, med å hive kinesiske mynter, så passet tidsmessig nede i denne utgravningen, og la det på de rette plassene. Og de ble trillurte, altså de trodde at hele historien måtte skrives om. Og hadde det ikke vært for far til Per Nasi Torkelsen, så hadde det vel fremdeles blitt stående sånn i historiebøkene, for det var han som sa at det måtte gå, at sønnen måtte gå og dementere dette her. Altså, stakkars arkeologer! Så må gå ut på den måten og se at de ble lurt av en liten unge. Det er den type humor han står for. Jeg synes det er helt jævlig å holde på med sånt. Skal vi se noe som jeg lagde i går. Sånn, jeg ble så forbannet i går. Så dette her smørte jeg sammen. Så vi tar det som avslutning. Da tror jeg ha en fin dag. Ja,
Hei, mine venner. Jeg hører på huderne Erna Isberg. Vet du, med det iskalde hjertet. Snakker om... Er det jo åpningen av landsmøtet du holder på med, da? Jeg må si, jeg blir temmelig forbannet. Altså, når hun snakker om hvordan det er viktig å støtte gründere. Altså, hva med å støtte meg og endre? Var ikke vi gründere? Altså, vi grunnla ETV, som var Norges første kulturkanal på TV. Norges beste kulturkanal på TV. Og hva i all verden gjorde politikerne med det? Altså, ikke sant? Nå har vi det helt klart for oss. Det går ikke an å bli tatt for æreskrenkelse. Altså, du har lov å kalle en frisør for en nazifrisør, så må jeg ha lov å kalle Åse Kleveland for en nazi. Ja, nei, det var ikke noe godt ord. Jævla hore er et bedre ord. Det er jo lov. Altså, har vi lov å si alt, tydeligvis, du. Jeg bare hater Åse Kleveland og alt hun står for. Og så nå... Vi var gründere. Vi brukte veldig mye tid og energi på å lage en skikkelig god kulturkanal. Men altså... Hold kjeft, jeg gidder ikke høre på deg, Erna. Du gjør meg bare at jeg sporer av. Kan vi også gi oss konsesjonen tilbake, da? Altså, hva fart har dere ikke... Altså, TV Vest er jo en korrupte stasjon, det vet dere. Det var altså en korrupte ordfører i Stavanger kommune, og en korrupte fylkesordfører i Stavanger kommune, og huderne Åse korrupte jævla Kleveland, korrupte horo. Dette beskytter min ytringsfrihet på samme måte som Hodnesagen, ikke sant? Dra til helvete, Åse Kleveland og Gunnar Haueland og Jostein Soland. At dere har ødelagt hele livet mitt. Jeg har ikke tro på en dritt. Altså, jeg synes det er provoserende når huderne Solberg snakker om å støtte gründere. For dere gir faen i oss. Dere gir fullstendig faen i oss. Altså, hvor henne er konsesjonen vår? Det er over 20 år siden nå. Det ligger en anke inne som ikke har blitt behandlet i det hele tatt. Statens medieforvaltning, leder av huderne jævla aktoren i Liland-sagen, at ikke sant, de bruker ei som er ansvarlig for justismord til å behandle konsesjonssøknadene. Jeg gir opp hele Norge, det er helt på trynet. I hvert fall ikke stem Høyre. Men vi må heller ikke ha han der han Støre, han lygneren, som... Der er vel egentlig bare ett håp. Det er at Piratpartiet vinner med støtte fra Pensionistpartiet. Det er helt for jævlig dette her. Men det er i hvert fall godt å høre at norsk rettssystem sier at jeg har lov å kalle Åse Kleveland for en jævla hore uten å bli anklagte for det. Har du lov å kalle noen for en nazist, så kan du også kalle dem for jævla hore. For jævla hore er i hvert fall mye, mye mindre alvorlig å bli kalt for en nazist. Ha en god dag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det heter det skap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Nå begynner det stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå begynner det stige her oppe. Da var det sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. For nå er dette ene brakt.
you don't have any art, you're pretty much lost. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng i deg gulrot.